Til det siste spørsmålet så det jo som også representanten var inne på i sitt innlegg, at den veilederen i all hovedsak omfatter helseundersøkelser som knyttet til smitteforebyggende tiltak. Og det var ikke det som var tema for Nasjonal råd for prioritering sin diskusjon. Det var en utvidet helseundersøkelse for å ha en generell kartlegging av helseundersøkelsen til asylsøkeren, og da også en kartlegging av den psykiske helsen. Så det helsetjenesten sitt ansvar å følge opp de rådene som Nasjonalt råd for prioritering kommer med, inkludert Helsedirektoratet. Det jo et grunnleggende spørsmål som representanten Grun stiller når hun sier hvordan har de det. Jeg tror at mye av svaret på de utfordringene som representanten tok opp, handler jo nettopp om det å få til en rask bosetning, sånn at den kommer inn i en situasjon med en normal hverdag, med skole, med aktivitet, med venner, med idrett, med fotball, og en familie å forholde seg til. Og der gjøres det nå et voldsomt arbeid i kommunene for å få til en raskere bosetning i en situasjon der man har vært igjennom en veldig høy tilstrømning. Og hvis den har i kommunene utfordringer knyttet til hvordan skal en håndtere denne situasjonen, så har vi gode kompetansesentre som en kan søke råd om. Men jeg opptatt av at hovedløsningen på dette området ligger gjennom å gi hjelp gjennom de ordinære helsetjenester, ikke bygge opp tjenester ved siden av. Jeg synes at det noe misforhold i interpellanten sin argumentasjon, fordi hun har jo helt rett i en beskrivelse at med så høy tilstrømning som vi har hatt, har mange deler av tjenesten blitt satt på prøve. Både kommunehelsetjenesten i enkelte kommuner og spesialisthelsetjenestene, spesielt i de stedene med veldig høy ankomst før folk har kommet inn i det ordinære systemet, sånn som i Østfold og i Finnmark, men også i de stedene som har fått midlertidige mottak. Denne kapasitetsutfordringen den håndterer jo helsetjenesten. Det fordi at vi i Norge har en helsetjeneste med store ressurser som kan vri innsatsen sin inn på områder når de står i vanskelige situasjoner. Og det veldig bra. Men da synes jeg det litt spesielt at interpellanten samtidig sier at det oppsiktsvekkende at Nasjonal råd for prioritering har kommet til den, etter min oppfatning, ganske naturlige konklusjonen, at da det ikke det mest fornuftige å bruke de samme menneskene på å gjennomføre samtaler med mennesker som i all hovedsak friske, når vi samtidig ser at vi har en kapasitetsutfordring til å hjelpe de som faktisk syke.